Da skal vi se. Fokus er fint da. Der! Der, vet du! Det er jo bil som rigger på Tenerife all over again. Å fy! Hello! Hello! Og velkommen til... En ny vlog! Nå ville jeg at du skulle si Mallorca, men det er greit. Velkommen til Mallorca! Vi har akkurat landet, og har fått kofferten vår, som har tatt ganske lang tid. Nå skal vi gå og hente leiebil. Ja! Da har alle bagasjen vår kommet, og alt er i bra forfatning. Hvertfall på utsiden, så satser vi på at det stemmer for det som er inni også. Nå vet du. The land of Aquarius. Aquarius! Se vet du. Vi er litt usikre på det følelsesystemet her, men vi tror at vi er på riktig plass. Altså, det vits jo ikke da. Nei. Vi får bare krysse fingrene og hoppe på det beste. Vi fryser ikke mens vi venter. Det må bli nei! Ja, venter. Her står det. Vi får snart bil. Det tar ikke en tid i dette her. Ok, da har vi fått hentet leiebil, og det var jo litt av et prosjekt, kan man si. Det må bli, ja. Herregud, nå har vi i hvert fall fått hentet leiebilen. Og nå blir det sjukt digg å sette nesa mot hotellet. Yes! Så heng på! Da har vi startet ferden mot... Det har vi, ja. Kalamuski, da. Så da... Manacor. Mot Manacor. Da er det bare å krysse fingrene, da, for at det blir straka veggen dit. As per usual, så kan jo ikke ting gå sånn smurt.
sånn er det jo bare for noen, og sånn er det for oss. Vi fikk i hvert fall hentet leiebilen omsider. Vi har da vært på flyplassen i 3,5 timer etter at vi landet. Det er litt insane. Så skal det sies at vi gikk 1 time og 20 minutter før vi fikk bagasjen vår da. Ja. Og så har vi da brukt 2 timer for å få ut leiebilen. Men nå er vi på den! Og her er jo som alltid at veien i Spania er jo bare highway all the way. Da gjenstår det jo egentlig bare å si, vi kan jo egentlig bare ta det i kor. Ja! Yeah. Cut to zero! Spanske godsaker. Her har vi Queen of Red Bull in front of Red Bull refrigerator. Energy and gold er det vi trenger i dag. Ja, det er det. Det blir en sånn. Å gud, den var iskald. Ja, det var det også. Digg. Tror de har kjøpt sånn akvariusvann, eller tror du det kanskje er litt varmt ute? Fordi det ser ut som jeg har kjøpt. Ja. Det ser ut som det er akvarium som jeg har heldt på vannflaska, liksom. Da har vi kjørt en liten pitstop, og så skal vi kjøre siste biten til hotellet og få sjekka inn, og forhåpentligvis på et tidspunkt komme oss til middag. Yes. Jeg vet ikke hvor det blir, men vi stresser sånn cirka like mye når vi er på ferietur, så at dette tror jeg kommer til å ordne seg. Ja. Da er vi klar for siste biten da. Yes! Nå vet du, åpenbarer det seg til musikken. Kom på gata, nå var det bare å følge med. Spar er åpent. Plutselig er det borte. Ja, det er... Skal vi se, så. Oi, der var det borte, så kom det en liten sånn til. Det var Kalmeskida. Det var Kalmeskida. Da var vi gjennom. Jeg tror det skal være en parkeringsplass på venstre side her. Da var vi endelig fremme på destinasjon. Oi, sånn er det skallet i taket. Det har vært en sånn dag, for å si det sånn. Da er vi redde da, til yes. å finne ut... Hvor vi skal den? Hvor vi skal bo! Yes! Nå gleder jeg meg til å bli kvitt litt ting! Ja! Man ser jo hva vi skal da, med tanke på at de svømmefettene stikker opp av sekken! Frampek! Frampek! Da har vi parkert, og er klare! Hvis du bare tar kofferten, så går jeg bare der og bader, ja! Ja! Så tror jeg den døra lukker seg!
Ida! Det var så fint. Her har vi sovesofaen. Der er det kjøleskap. Det er nice. Se her, vet du! Sovrom. Og bad. Da har vi fått sjekka inn og fått kommet litt i orden. Og så har vi fått skifta. Så nå er vi klare. Hva tenker vi om at vi var så glupske at vi, eller vanlige alt ettersom, at vi spiste utenom å filme maten? Vi var helt insanely sultne. Yes, det var vi. Så den ble inhalert. Vi har spist to ganger i dag, så det var kanskje ikke så veldig rart. Nå skal vi tilbake til hotellet. Her er det underholdning på høyt nivå. Det er party. Da sier vi god natt fra dag nummer 1 fra Mallorca. Nå har vi egentlig følt at vi har reist hele dag. Det var 12 timer fra vi dro hjemmefra og til vi var her på hotellet. Så vi sier natta, og så ses vi igjen i morgen. Natta!